Det er en tidlig høstdag i Drammen i 2003. Det norske landslaget er godt i gang med dagens treningsøkt. Jon Arne Riise finter av Ronny Johnsen og er på vei mot mål. Se på meg, Norges svar på Beckham. Jon Carew har posisjonert seg perfekt inn i feltet og er ivrig etter å få ballen. Jon Arne, hitover! Men Riise er sulten på mål og kliner til. Beckham! Skyhøyt over. Hadde du slått, ville jeg skåret, din rødhåra ape! Det er ikke rødt. Jeg har skimret det. Idiot! Ok, gutter. Nedjog. Selv om det nærmer seg slutten på treningen, så har krangelen bare så vidt begynt. Idiot! Kaller du meg idiot? Ser du noen andre idioter her? Steffen Iversen prøver å skille de to kamphanene. Hei, hei, guttkorpa. Ro dere ned nå. Jeg er helt rolig, jeg. Det er han som er idioten. Idiot! Ingen spytter på meg. Bare vent! På vei hjem fra Marienlyst eskalerer kranglingen. Idiot! Hold kjeft! Idiot! Hold kjeft! Idiot! Nå holder du kjeft! Skal du slå til meg med skoene? Slå meg da, så blir vi ferdig med det her. Hold kjeft! Jon Arne tar seg en pause i tergingen og begynner å sende tekstmeldinger. Men den pausen blir ikke lang. Hvem er idioten nå? Du slo Norges Beckham. Jeg skal gi deg Beckham, jeg! Smak på 100 kilo lønnskog, din pudding! Opptrinnet vekker oppsikt hos autografjegerne. Mamma, de driver og leker sånn som du og pappa pleier. Iversen, Andresen og Lundekvam stormer til for å komme Riise til unnsetning. Det er verste ikke, Jon, kan du drive på med? Kutt ut, gå og sett deg fremme. Jeg vil hjem til mamma, Berit! Fin trening i dag. Jon Arne har ikke respekt for folk som er eldre enn seg. Som straff blir Carew sendt hjem til Roma. Og som ikke det var nok, med NISO-sjef Morgan Andersen på slep. Bare skriv under på den servietten, Jon. Nei!